58. 58. Kroppsdeler. Kroppsdeler. Jeg tegner en mann. Jeg tegner en mann. Først hode. Først hode. Mannen har på seg hatt. Mannen har på seg hatt. Man ser ikke håret. Man ser ikke håret. Man ser ikke ørene heller. Man ser ikke ørene heller. Man ser ikke ryggen heller. Man ser ikke ryggen heller. Jeg tegner øynene og munnen. Jeg tegner øynene og munnen. Mannen danser og ler. Mannen danser og ler. Mannen har en lang nese. Mannen har en lang nese. Han har en stokk i hånden. Han har en stokk i hånden. Han har dessuten et skjerf rundt halsen. Han har dessuten et skjerf rundt halsen. Det er vinter, og det er kaldt. Det er vinter, og det er kaldt. Armene er kraftige. Armene er kraftige. Beina er også kraftige. Beina er også kraftige. Mannen er laget av snø. Mannen er laget av snø. Han har ingen bukse på seg og ingen kåpe. Han har ingen bukse på seg og ingen kåpe. Men mannen fryser ikke. Men mannen fryser ikke. Det er en snømann. Det er en snømann.